Du har sikkert sett stoffer som lyser med en bestemt farge, i for eksempel neonlys, fyrverkeri og nordlys. Når stoffer sender ut lys på denne måten, kaller vi det emisjon. Vi skal i denne sekvensen se hvorfor stoffer sender ut lys med bestemte farger og annen elektromagnetisk stråling. Figuren viser Bohrs atommodell for et bestemt atom. I dette tilfellet oksygenatomet. Oksygenatomet har to elektroner i det innerste elektronskallet. Og seks i skall nummer to, og ingen i det tredje. De forskjellige elektronskallene har forskjellige energinivåer. Det kreves en viss mengde energi å få et elektron fra det andre skallet ut til det tredje. Vi sier at et atom blir eksitert når det blir tilført energi, som får et elektron til å hoppe til et skall lenger ut. Energien blir tilført ved hjelp av elektromagnetisk stråling. Elektromagnetisk stråling blir sendt som fotoner, eller bølgepakker, med en viss mengde energi. For å eksitere atomet, altså at elektronet skal kunne gå, for eksempel fra andre til tredje skall, må fotonet ha nøyaktig riktig energi. Ellers vil ikke fotonet kunne absorberes av elektronet. Elektronet absorberer elektromagnetisk stråling og går ut i et annet skall. Når elektronet er her og atomet er eksitert, vil det ganske snart falle tilbake til skallet det kom fra. Altså sin stabile tilstand. Da slipper det ut et foton med samme energi som det absorberte tidligere. Hoppene kan også skje mellom andre skall i atomet. Det samme gjelder for alle hopp mellom to skall i hvilket som helst annet atom. Her ser vi to atomer, et nitrogenatom og et oksygenatom. Dersom disse atomene utsettes for elektromagnetisk stråling, vil de reagere ulikt. Øverst er en kilde til elektromagnetisk stråling, som skal sende ut stråling med fem forskjellige frekvenser. Den første frekvensen får et elektron i nitrogenatomet til å bli eksitert, slik at det straks etterpå sender ut et nytt foton med samme frekvens. Med den andre frekvensen skjer det samme med et av oksygenets elektroner. Frekvens nummer tre har tilfeldigvis en frekvens som ikke får noen av elektronene til å reagere. Frekvens nummer fire og fem passer med et elektron i hvert sitt atom. Ved å se på hvilke frekvenser et ukjent stoff absorberer, kan man altså finne ut hvilket stoff det er snakk om. Dette kan vi kalle for stoffenes fingeravtrykk. I denne sekvensen har vi sett hvordan et elektron i et atom kan absorbere fotoner og så emittere fotoner med samme energi.